Ja, vi prater med Ola Mikkelborg mot V75-spillet på Jarlsberg. Lørdag, bronsedivisjonsfinale i V75. Tre og du sender ut to hester, to Donato, Fresel, mye betrodd naturligvis. Hvor bra har han vært for deg? Ja, han har vært veldig bra og ja, gått fine løp hele tiden og kjentes veldig fin ut sist. Tre seire, tre andreplasser på åtte starter så langt i år. Hva slags form kommer han med til Jarlsberg? Den tror jeg er helt toppform. Han var ute og trente den i dag, og det kjentes veldig bra ut. Fra et spor jeg regner med du er godt fornøyd med. Hva slags taktikk har du lagt tidlig i uken? Nei, jeg har flere muligheter å velge på der, så vi får se. Sporet er jo perfekt for min del, og muligheter å velge litt og hvordan jeg skal gjøre det. Hvor optimistisk er du før finalen med Donato Fresel? Nei, sånn hesten kjennes ut, så er jeg veldig optimist på. Vi må også spørre om din andre hest i løpet, 4 CC Eastside, som kom ut etter litt pause sist. Hvilke svar fikk man der? Ja, vi trengte det løpet. Var vel litt tam da, men jeg tror det har gått fram med det løpet. Den trente også veldig fint i dag og kjennes ut som er på gang igjen. Så, men det er litt tøffere for det enn å være helt fremme, tror jeg. Optimalt på dine hester til lørdag? Ja, kommer til å gå så optimalt som vi kan gjøre med dem.